Kampen mot Jerv ble utrolig gøy. For min del så er det første elitseriekamp på alt for lang tid. Så jeg gleder meg virkelig til å spille elitseriefotball igjen. Det blir jo spesielt i og med at både nyopprykka, som ofte er vanskelig å møte i de tidlige rundene, og at de aldri har spilt elitserien før. Så for hele klubben og for alle spillerne så vil jo dette være en slags cupfinale. Det er første hjemmekampen i eliteserien. De kommer til å gå ut og gi alt. Så for oss handler det om å møte opp. Vi vet at vi er et bedre lag enn de, men hvis ikke vi møter opp til krigen, så er sånne kamper ofte jevne. Så vi har absolutt alle muligheter, men det er gress, det er borte, så vi skal ikke ta for lett på dette her. Det er jo ikke noe hatforhold, det vil jeg ikke si. Men det har alltid vært en rivaleri, på en måte, i og med at når jeg spilte i Vigør, som er moderklubben, så spilte jo vi mot Jerv i tredje divisjon, når jeg var da 16-17 år, ikke sant? Og så har jo de klart å rykke opp hele veien siden, og vi møtte de jo i kvalik med Start i 2015. Og da begynte det jo å bli litt sånn hett, men det har jo på en måte, for Start sin del og for Sørlandet, så har det alltid vært Viking som har vært sånn rivalen. Men det har jo blitt da Jerv i senere tid, på grunn av at nivåforskjellene har blitt forminsket, rett og slett. Og nå er jo faktisk Jerv over Start, så jeg vil ikke si at det er noe sånn, det er absolutt ingen hat eller noe sånt fra min side, men alltid spilt en del kamper mot Jerv, og alltid vært godt å slå de bønene fra Grimstad. Veldig annerledes måte å gå inn i seriestarten på, men det har vært deilig å spille litt tellende kamper. Veldig godt for oss og klubben å altså vinne disse her og komme videre, ikke sant? Nå har vi en semifinale som venter også. Og for deg som Rune Martinsen, jeg har sagt til oss en del ganger allerede på ulike møter at det er en semifinale. For Godset er det stort, cupen er stort. Dette er 10. semifinalen vi er i, og én kamp unna å spille cupfinalen på Ullevål. Så det hadde vært en opplevelse med denne gjengen her, og det tror jeg er noe man tar med seg resten av livet. Og det er en milepæl for alle fotballspillere. Rune Martinsen, mine damer her. Nei, det er selvfølgelig viktig å åpne skåringskontoen, altså for min del også, som har vært ute lenge, ikke sant? Hvis man hadde vært på dette tidspunktet her og ikke fått en skåring igjen, og kjent litt på det, så hadde ikke det vært noen stressfaktor, men det er noe man ønsker. Det er jo rollen min, på en måte, å skåre mål. Så veldig deilig å klare å bidra med det fra dag én, og har jo et veldig stort mål og ønske om å bidra med det videre fremover. It's a wrap.